Kaffeljuleselskapet, den er støttet. Hold nå kjeften på deg, ditt grønnmugglas krukketroll. Wide wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, "Leave this one alone." She could tell right away that I was bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bone. Er det dem, herr Hedstrømsen? Det er Kristian. Jeg er det gamle naboer. Det går ikke. Og si Kristian til en stortingsrepresentant. Å jo da, det gjør det bra, det går bra. Ja, jeg er på farten. Ja, vel. Skal videre, det var hyggelig. Jo, det er hyggelig å hilse på deg. Men, ja. Ha det bra. Ringer du taxi? Hva er du glor på? Jeg tenkte bare du ville... Du tenkte bare jeg ville. Det er så mangt man ville som man ikke kan. Trenger du taxi? Ja, du skal jo hjelpe meg. Taxi og taxi. Det er jo det vi kalte for drosjåfører. Barne der, det er jo. Guffe på disse svenske bilene. Ja. Ja, det er noe annet enn dette faenskapet som kjører på norske veier for tiden og dette utenlandske. Ja, det er ikke bare biler der nå i veien med. Disse svarte jævlene invaderer næringa. Eksosen står ut av ræva på dem. Ja. Vi må få de ut. Apeinvasjonen må stoppe. Før de driver oss fra gård og grunn. De tar snart helt overhånden. Ikke du klok? Hva er det? Kaller du det da musikk? Du er jo helt hørselskadet her. Slapp av da. Slapp av, kan du si det. Da var det bedre under krigen når vi hadde skikkelig musikk med Jussi Björling og Karl Julabo. Du ler, du. Ja, det var musikk, det. Noe annet enn dette her. Afrika skvalder og trommene som man har i radioen nå for tiden. Ja. Vi må ikke skal høre litt, da. Hæ? Skal du høre? Stopp med det tøllet der! Du tenkte å gjøre meg hørselskadet av tjellet! Bare ta imot nye impulser, dette! Impulser meg her og impulser meg der! Bråk er det! Hans homo! Ja, du kan jo det! De har punktert. Skal du ikke gjøre noe, da? Ja?
Ja, hva er det nå? Se å få reven i gir og gjør noe. Vi har ikke reservedekk. En drosjesjåfør uten reservedekk. Ja vel, du får sitte her og furte. Det er ikke noe mer. Se å få reven i gir. Hva? Og gjør noe. Nå skal jeg ta meg av de tjukke rumpeballen din, så du kan knekke nøtter imellom de. Hvor har du tenkt her? Hva tror du? Har du ikke tenkt å gjøre opp for deg? Fisk, prekk. Den der kjenner jeg. Du må vel ta til lommetennis nå når det ikke ble noe på deg i drosjen. But I was bad at the ball. Men jeg ligger vel igjen noen demoner i deg. Så helst så meg en eldre dame ligge under torvet. Du skuffet meg. Jeg var glad i deg. Men media og disse venstre brydde hottentottene, de truet oss hele tiden. Men de skal ikke få trøkke oss ned i drivet. Ja, det kan jeg bruke for. Satan blir mer og mer utspekulert. Sender sine disipler til jorden, forkledd som politiker og diplomater. Men jeg sier også gamle bestefar sa, nå er nok. Må vente. Jeg er en stakkars eldre kvinne som er kommet på kant med mine følelser, det seksuelle.
Hallo! Velkommen til vårt lønnemøte! Kjæreste Sigmund! Til Norske Skadlesbassforening, ja. Avdeling Bergen! Ja. Et lite lag, men av godt slag! Er du på sorg? Savn? Misslykket kjærlighet? Eller lesbisk legning? Trenger du ikke å forklare noe, men bare stå frem med legningen din? Ja. Gaver i form av penger. Å, ja, det måtte være penger. Da kan du putte dem i en konvolutt, ja. Og legge dem i den røde kassen på veggen. Ja. Hallo. Hørte du ikke? Jeg er en eldre kvinne. Du trenger ikke å si mer. Vi har mange psykologer, terapeuter og lignende som står klare til å hjelpe deg. Ja, de har selv hatt problemer. Ja. Men som har kjempet seg ut av disse. Og nå står frem for å hjelpe sine medmennesker. Ja, fordi de selv har kjent problemene på kroppen. Ja vel. Ja, men... De er til for at du skal stå frem fullt og helt, og ikke stykkevis. Og det... Ja, men det er jo det jeg vil. Jeg vil stå frem fullt og helt, og ikke stykkevis og det... Ja, saken er den at jeg er kommet i konflikt med mitt indre. Akkurat. Altså det seksuelle. Det seksuelle. Det er det som er så klart. Dette har du stridt med i mange år alene. Ja, det har du. Ja. Det er så lett. Kanskje jeg skal finne en kopp kaffe til deg? Ja. Du kan snakke litt mer. Du vet, du kan jo få snakke med en av våre seksologer. Seksologer? Ja, da kan du snakke anonymt via telefon. Anonymt? Det går så bra 30 kroner minutter. Ja, så det måtte være penger med i spil. Unnskyld. Hva er det for slags vennskap du... Jeg beklager så mye, det var ikke meningen. Skal du prøve å tredjegrads forbrenning på meg? Nei, selvfølgelig ikke. Og så der, kaller du det for kaffe? Skvip! Det skulle vel ikke være dere som sender disse fordekte julekortene med Jesu barn og englebarn på til tiggerbrev. Nå tror jeg ikke jeg skjønner hva du mener. Jesus barn og engler? Du gjør det ikke. Herregud, dette har ikke jeg hørt om. Herregud, du skal ikke ta Herrens navn i din munn, din homsepuff. Hva er det? Sosionom! Ro deg litt ned her. Gud! Nest! Sosionom må Herren tilgi deg, men det gjør seg! My daddy was all green and my heart in jack because I'm evil. Men jeg har bare fått totskøyden i gang, sikkert. Never looked for trouble, but I never ran. I don't take no orders, no kind of man.
Ja, vår Herre. Jeg er din trofaste tjener i tykt og tynt. Sammen skal vi være mann og kvinne. Sammen skal vi kjempe for den naturlige arv, mann og kvinne. Ja! Vi skal kjempe! Next morning, he brought my letter back.